Det lukter litt av... So you're a party band, hey? Noen på 12.000. You guys are so fun. Er det dust det der greiene? Ja, det ser ut som det telefonhytta. Det en dust med TV. Jeg tror det kjølig der, eller ikke det? Ladies and gentlemen, it is my absolute pleasure to introduce to you here tonight the Getaway people for your listening pleasure. Say what? Jersey in the house, yeah. So. Hva betyr det tape-tegnet, eller bare begynner å gå slutt?